unfriende dere! Du vet ikke, jeg bryr meg om det du kjører. Ja, bare prøv det. Ok. Begge to, da. Hvis dere joiner en gang til! Ja, men du ser jo ut som en apple. Ha! In your face! Du må få nye ører. Dumminger! Ja, det ser ut som du er vant. Ha det dumme! Dere er vekk! Som Kristoffer Robin! Det var en sterk pastor av Not in the Second Life! Dere er vekk! Ååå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 å Det er noen drittsekker å pelle vekk! Du er altså en zombie-potet fra Minecraft! Du er så redd! Du vet ikke, jeg bryr meg om det du kjører. Du er så redd! Det er du som er redd som traumer Ølfensen. Du holder kjeft seg i de der dårlige unnskyldene. Han er tom for excuses. Åh, jeg gidder ikke mer av deg! Du er så lav som hils skyttet fra meg. Det er der du hører hjemme. LOL, en loser. Jeg slutter det som får en nytt, ass. Du virkelig, jeg bryr meg om det du kjører. Ingen liker deg. Så why did you answer if you didn't care? Unnskyld, ja. Tror du at du blir kvitt meg, eller? Åh, jeg er drittunge! Han innrømte at han var. Åh, for en vals! Jeg er drittunge! Gå vekk! Jeg er kul! Nei, jeg trodde at du trengte psykisk hjelper. Men, sorry. Du har et problem! Jeg er kulere enn deg! Nei, du... Feiteboller, feiteboller, feiter! Som Kristoffer Robin! Det var en sterk pastor av Not in the Second Life! Jeg har noen sett han ekte! Jeg måtte nesten finne en spybøtte. Vet du hva, nå skjønner du ingenting at du kommer til å dø. Hvis ikke, er du så dum at du ikke skjønner en ting. Du skjønner ikke at den er pausfyrende. Nei! Åh, jeg er dritt.